Her har vi krabbelars. Der det to. Det fin da. Det andre artene, som ikke vi helt vet hva Tøffe gamle damer på fisketur. Ved havet. Under et tarp hele natta. Joho! Det var gøy. Du kan kanskje ikke se hvor fint det er. Det er fint det her, altså. Der kan jeg si på vei til havet. Da er vi fremme her hvor vi skal sove i natt. Ja. Der driver Kaja og rigger. Skal finne ut hvordan jeg skal sette opp tarpet. Ja. Og vi havet rett ut her. Det skal bli kjempefint. Det blir kjempefint. Ja. Det er sjelden vi sover ved havet. Ja, det er det. Det er mange som vil at vi skal gjøre det. Ja. Da har du en utfordring å få strammet det der. Så mens du jobber med det, så får jeg sette ut et par stenger, ja da. Skyt fiske. Ja, og så blir det tegnere kanskje i natt. Ja. Og på klippen der skal vi sove i natt. Det blir kult. Så skal jeg prøve å sette ut et par fiskestenger uti her. Det er spennende. Utsikt fra tarpet. Det gjør seg det her. Skal vi se om det er noe. Det er det altså. Skal vi se hva det er. En krabbe. Ei hukrabbe. Ei hukrabbe, hvordan ser du det? Du ser den åpningen her. Ja. Den er så brei. Da var det hukrabbe. Ja. Den hadde vært bare så smal hvis det var hannkrabbe. Og så mistet en ko eller noe sånt på veien. Ja, det har den. Faktisk knust litt på skala også. Ja, ja. Det er hardt. Så den må på jakt etter makrellen. Han ville ha makrellene, og jeg trodde det var fisk. Ja, det er klart. Makrelagn. Makrell, for det sprer deilige dufter nedi der, vet du. Den kan vi bruke i krabbeteina. Den kan vi bruke i krabbeteina. Her brukes alt, vet du. Her har vi krabbelars, som kanskje blir kveldsmat i dag. Og begge dere to står og følger med på hun som er her nede. Som allerede har fått en krabbe. Jeg vet aldri hva hun får. Her kan hun få hva som helst. Faktisk veldig mange slag som hun kan få her. Nå napper det. Så du det? Ja, det er noe småtteri på. Det er noe småtteri på. Se om det er krabbe igjen. Kanskje det bare er krabber her. Da må vi jo sette ut en teine eller to. Det er fisk. Det er fisk. Hva slags? Hva er det da? Vi kan samle arter, sånn som han Stian gjør. Det er en liten hvitting. Så er det en krabbe og en hvitting til nå. En krabbe og en hvitting til nå. Den kan vi jo bruke i krabbetegna som mange. Ja, det var lurt. Nå går sola ned. Krabbe på snør igjen. Krabberikt sted. Det er krabbe. Det er svær krabbe. Svær krabbe. Her gjør Tove klar krabbetegnene våre. Ja. Jeg har ikke hørt at det er mye krabbe her i hvert fall. Ja, det har vi jo bare sett på fiskesnøren at det er mye krabber. Så har vi tenkt å legge ut 2 krabbeteiner her fra land nå i natt. Sånn, da har vi festet en stein. Ja. Da har vi festet agnet. Kiro vil gjerne hjelpe. Og så tar vi det makrellskjelettet som jeg hadde. Ja, den lukter godt ut, den makrellskjelettet. Nei. Tar du den i samme tegna den også? Ja. Ok, det blir bra. Der. Kanskje går det noen hummer nedi her også? Ja. Det er lov å ta de nå. Det er hummertid. Sånn. Så lokker jeg rett og slett bare teina. Igjen. Ser du da hvordan han tegner her?
bruke litt tau. Den er litt gammel og slitt. Godt brukt. Ja. Den skal dypt ned. Skal vi se om vi får den ut før det blir mørkt. Se så fort det har blitt mørkere. Ja. Ned til vannkanten. Her er det kult. Klipper. Snorkla nedover her en gang. Det er en sånn bratt klippe langt nedover. Så dette blir stilig! Der er ikke bånd ennå. En gang jeg dro på et tegne her for mange år siden, sto jeg her og dro. Og så kom det plutselig 2 skarv opp. Oi! Fra under vannet og rett opp sånn. Stilig! Ja, det var stilig, altså. Det var stilig. Og nå satser vi på at den henger her til i morgen. Ja. Så blir det gøy å stå opp. Da blir det gøy å stå opp, det er bra. Okay. Vi skal bo her. Vi skal bo her. Tjoho. Langt der oppe. Ser du tarpet vårt? Her ser du guttungen fikk tak i agnet mitt. Bare når vi var nede og kastet ut teina? Ja. Enn jeg la det så langt vekk som jeg kunne. Ja, han klarte å få tak i det. Han er en liten luring, altså. Da tar vi bare det i den teina her. Da har han gjort så det lukta godt, da. Han har jo det. Ja. 1, 2, 3. Der gikk en. Midt i november. Det er ikke akkurat krabbesesong nå, men... Nei, det er det ikke. Men det er liksom kveldslys og være ute og havet. Yes. Det er fint å campe ved havet. Det er det. Det er det. Litt sånn ned. Ja. Vi har hatt noe å gjøre helt siden vi kom hit. Ja, det har ikke vært mye stille. Men nå er teinene ute. Ja. Du har snører ute også. Ja. Og sengene er laget klare. Ja. Her ligger den lille gutten og slapper av. Han har fått låne skjorta mi, for han så litt stusslig ut. Ja, bare så vidt han ville legge seg på jakka til Tove. For han ville nemlig egentlig inn under tarpet. Nei, det så koselig ut nå, Tove. Ja, varmer det godt da. Leste litt for mye. Ja. En liten torsk. Og så er det noe større som har bitt i den. Oi, er det noe større som har bitt i bak på den lille torsken? Ja. Kult. Stakkars. Der oppe sitter Kaja og koser seg ved bålet. Skal vi slå på litt lys og se om vi ser da? Ja, her er jeg. Der. Der har vi en her. Jeg koser meg med både lydbildet og hva jeg ser. Oi, her er den skikkelig. En torsk til. Se der, nok en torsk. Det er en liten steketorsk da. Ja. Krabbene vi fikk tidligere i dag, de slapp vi ut igjen. En liten steketorsk. En liten steketorsk. Litt artig å fiske om natten, nei, i mørten. Ja. Men nå, ja, det føles natten. Nå skal vi snart spare resten av agnet til morgen. Ja, det spørs om de fortsetter å bite. Jeg ser at den var litt større, den der nummer 2. Torsk. Vi spøker med det her. Juletorsken. Ja. Det er grusomt mørkt ute nå om kvelden. Det er det, gitt. Jeg tror det er vintertid. Det er det. Det er snart jul. Det er snart jul. Ja, ja, folkens, da sier vi god natt herifra uteavdelingen. Takk for i dag. Takk for i dag. Ser dere i morgen.
Kiro har lagt halen over nesetippen. Sover rett ved hodene til Tove og Kaja. Veldig søtt. Hei, her er jeg. Plutselig så forsvant tarpet. Eller fikk jeg det i trynet. Det er meget improvisorisk det her. For det er så løse stein her. Det kan forsvinne flere ganger, men nå har det festet i 2 steiner her. Det som er feil nå er at vinden får tak under det. Ja. Så det kan bli en festlig natt. Ja. Det kan bli en festlig natt. Nei. Sånn, ja. Nå er det morgen, Kaja. Er det morgen? Det ser sånn ut på bikkja. Nå skal vi snart trekke teiner. Spennende hva det er oppi. Morgenkosende tarpet. Og over tarpet så er det sånn. Så ble det noen nærfugl. Det er langt å dra. Ja. Det er 50 meter eller noe. Kommer den. Den er tom. Er den tom? Ja. Den er søren meg tom. Det var skuffende. Den har nok ikke vært på bånd den da. Nei. Det var trist. Enda så harde de krabbene var til tagene mitt i går da. Ja. Da prøver vi tegne 2. Da er vi i gang igjen. Da trekker vi opp tegne 2. Ja. Her må vi håpe på at det er noe her. Men det er det ikke. Det er tom det nå. Nei og nei og nei. Det er jo ikke krabbesesong, men her fikk vi 2 krabber på fiskesnør i går, og så skulle vi vise dere. Så når vi tar opp teiner, så var det tomt. Det har vært noe og spist på toppen av den som har klart å komme seg ut igjen. Det er sikkert småfisk. Ja. Ja, sånn setter man teiner. Det var jo dumt da. Jeg kan Tove vise hvordan hun har montert fiskesnøret her hvor vi fisker på fiskeplassen. Søkke. Søkke, det er nederst der. Ja. En krok. Litt høyt opp. En krok. Litt høyere opp. Ja. Nå napper de den stanga der. Det er bra, da skal vi sjekke den stanga. Og så bruker vi frossen makrell. Ja, den er ikke frossen lenger da. Nei, bruker vi gammel makrell. Den gir deilige dufter nedi der. Og så går det ned på bånd på 50 meter. Ja. Cirka 50 meter. Og så litt opp fra bånd. Ja. Og så henger det der. Og så når det går en stund, så napper det. Og det gjør det litt i den stanga her nå. Her er det et eller annet lite på, sier Tove-mor. Det kjennes sånn ut. Vi får se da. Det er vel en liten torsk da. Det er vel en liten torsk da. Det ble noen av de i går. Hvis vi samler nok, så har vi til julemiddag. Ja. Nå er havet stigende, og da er det best å fiske. Ja. Ja, men er det en bitteliten torsk? Det var trist da. En liten torsk i dag. Det er synd at den skulle vokst og bli stor. Ja. Den største torsken du fikk, den fikk du i båt litt ut på sjøen her, den. Jeg har fått en svær der innom. Ja. Jeg tror det var sånn 6. 6 kilo her inne fra klippene. Ja, da var jeg gira da. Ja, det er klart. Det er synd å ta opp sånn torsk, vet du. Ja, det er det. Men det var sånn jeg fikk ikke større da jeg var liten og vi båndfiska. Nei, ved brygga? Nei, vi var ute i robåt da. Ja. Får du sett over noe kaffe til oss? Ja, jeg får sette over litt kaffe, ja. Det er et mirakel. Ja. Okay. Sånn, nå kan vi kose igjen. Da kan jeg observere litt napp igjen her. Nå skal Kaja ta storfisken.
Se liten da. Se, Kaja har fått fisk. Turens minste fisk. Drømmer om den største. Se, her skal du få se. Ser du, det var en liten en. En liten hvitting. Vi skal få lov til å komme ut igjen. Sekken, den er ikke så skadet. Nei, den hang bare så vidt fast. Kanskje vi ser om den klarer seg, da. Er det liv i deg? Ja, det er liv i deg. Det er litt kult med denne båten som har fullt av teiner liggende langs etter land her. Nå tar den opp teina der. Så det er sånn nær opplevelse av ekte fisker her. Tror du det er krabbe eller hummer de er på jakt etter, tror jeg? De er på jakt etter hummer. Der, ja. Det er liv i den der. Ja. Tror du det er den store? Nei. Jeg er redd det ikke er det, altså. Du er redd det ikke er det. Den er liten. Men det er akkurat på samme måte du fisker de store. Og du tror den er liten fremdeles? Ja. Er det deg som skal ta den, eller? Det er meg som skal ta den. Ja, det er litt liv her. Ja. Altså, nå skal jeg se om det er liv her nå. Det var veldig liv her i stad. Liv, da. Her. Det er liv, det er liv. Det er liv, det er det håp. Kan det være en fin hyse? Eller hvitting heter det visst. Ja, vi kan ikke helt forskjell på det. En fin hvitting. Fin hvitting. Rense fisken. Ja. Oi. Litt rogn. Litt rogn. Det var ikke mye. To. En knurr. En knurr. Der er det to. Det var litt gøy, da. Der er hysa, og der er knurren. Ja. Da har vi 3 forskjellige arter. Ligger knurren. Og den kan man stikke seg på. Og så knurrer den litt når du tar den opp. Ja, der er navnet. Den er fin, da. Så bak på gjellene der. Bak på gjellene. Ja, der ser du en pigg. Der er det en pigg, ja. Ja. Mhm. Den er ikke noe moro å stikke seg på, da. Nei. Men hvis du flår den, så er det godt kjøtt. Ok. Godt fiskekjøtt. Nå har Tove filetert. Det er noen av småtorskene du har filetert. Ja, en liten torsk, og så har jeg gjort klar en liten hyse. En liten hyse som var så liten at ikke vi trengte å filetere den. Og så tenkte vi å flå faktisk knurren for å prøve den også. Den har deilig kjøtt, skjønner du. Ja. Den er viktig å ikke få hørt på, da. Den grønne der. Hva er det for noe greier, da? Galleblæra. Den er jeg ikke så vant til å flå. Så det blir spennende. Og så skal du helst ikke stikke deg. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal angripe det. Nei. Der er det også en stikke. Ja, Der er en stikke. Og der er en stikke. akkurat. Nå tar du av finnene. Ja, for å få tak på skinnet, tenkte jeg, her oppe. Her da, foreløpig, så ser det jo ut som det går brukelig bra. Kan det er litt kjøtt, ja. Ja. Reine ormen. Ja, jeg husker jeg hadde en ål en gang. Ja. Det var også sånn lyseblå inni. Ja, Da kan den steikes, vet du. det er fullt opp i den lille panna vår. Det ble ikke plass til den lille knurren i første omgang, men den tar vi etterpå. Her er det hvitting og torsk. Det blir bra. På havkanten. Det var en torskesnu. Hvor med deg da, torsken? Da tror jeg det er plass til den lille
knurren også. Her. Lukter det godt fisk vår? Yes. Skal jeg spørre om Tove kan ta seg en pause så vi kan spise litt frokost? Så bare få ut den stangen her, ok? Og så skal jeg dra opp den andre. Det er lekkert. Det er jo mye god fisk her, da. Det er den der sprø ulka. Nei, den heter ikke ulka. Nei, jeg spørs om ikke det er en ulkefisk. Oi, den napper. Den napper også, ja. Oi, oi, oi. Da har vi fått en art til. Se her. Han lille tassen øverst der er. Jeg vet ikke. Kanskje 2 arter til? Jeg kan ikke alle flinderartene, men... Nei. Stian, du kan ha en del flinderarter. Hva er den der da? Den er nesten blå. Og så svarte flekker på gjellene, liksom. Ja. En igjen. Tøff Ja. type. Det må vi finne ut hver når vi kommer hjem. Ja. Det er altså som sagt et veldig artsmangfold her. Og Nå får du bare nappe, nå må vi spise. den fisken jeg smakte der, den var god. Det tror jeg var en torsk. Eller hvitting. Eller hviting. Og knurren er god den nå, men litt tørr. Litt her. Det er ikke så verst å overnatte på skjæra. Tøffe gamle damer ved havet. Yeah! Her er Tove. Koser seg med dagens fangst. Blanda. 3 slag. Her trekker Tove opp. Siste. Ja, den var rar. Nei, det er 2. Så fine da. Det er litt av flandre. Den hysa var ganske svær da. Ja, det er den største vi har fått hittil. Er du fornøyd med fangsten vi har fått på det døgnet vi har vært ute, Tove? Ja. Der er det. Den er brukbar. Det var den fine der. Som ikke jeg skal gi de hvittingene til tante Drønn. Hvis Ja, vi liker å gi bort fisk til folk som liker fisk. Nå har vi litt å pakke sammen og rydde sammen. Ja. Både her nede på fiskeplassen og oppe ved tarpet. Det har vi. Så skal vi pakke sammen, og så skal vi tusle hjemover igjen. Vi har fått torsk. Flyndre. Trollmakrell, tror jeg det er. Knurr. Og hvitting. 5 slag. Det er et artsmangfold der, altså. Nå kommer måka, nå skal jeg rydde opp etter vårt. Og Tove har lasset seg skikkelig fullt. Ja. Ha det Det er kjekt! ikke langt å gå. Så Neida, velkommen igjen. Og husk å abonnere hvis ikke du har gjort det. Trykk liker og del hvis du liker den. Ha det riktig godt.